God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Bigdal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med Skywars på kanalen. Og jeg vet dere har savnet, dere har spurt ekstremt masse etter det på videoene mine. Så i dag så skal jeg ta og spille Skywars på den samme gamle Hypixel som dere digger. Så vi tar bare og hopper til skiltet her hvor det står Insane Mode Solo. Og så kjører vi på. Og der er vi inne i matchen, Insane Mode. Det er utrolig, utrolig godt å være tilbake til å se den skriften der. For nå har jeg ikke spilt Skywars på evigheter også. Det begynner å bli, det er så lenge siden jeg har spilt Skywars. Og det er så forferdelig å tilbake. I dag så skal jeg kick som very fine ass, for å si det sånn. I dag så skal jeg virkelig ta og slå ut med masse barn med spillerne. Så absolutt. Så jeg skal ta og komme meg opp hit, der. Og så kvarta han i den kompisen min her nå. Dattene han, kanskje. Jeg tror dattene. Sånn som han dattene. Nei, du tuller, han kan ikke dotte ned. Jeg tror faktisk han dattene. Han dattene. Nei, han gjorde faktisk det også. Så utrolig artig. Så ekstremt, ekstremt moro. Ok. Det samme gjør jeg også. Fy flatan. Jeg klikket på mellom... Jeg klikket på mellom spacen. Åh, fy flate allerede første matchen. Åh, det er for lenge siden, jeg har spilt Skywars. Åh. Men ingen sure miner, vi er tilbake på et nytt map. Og det her tror jeg får se Skywars minste map som de har også. Nå tenker jeg vi bare tar og gear oss kjapt. Som bare det, tar vi oss gear oss opp veldig, veldig kjapt. For nå vet jeg at det er... Det er raskt å si at nå vet jeg at faktisk folk som vil komme her og ta meg også. Men vi tok han nydelig. Ok, da tok vi i alle fall en. Det var en ut. En av hvor mange si? Jeg vet ikke, men vi skal i alle fall klare å ta ut veldig, veldig mange i dag. Det håper jeg vi skal klare også. Nå skal jeg ta ut nummer to. Det var ikke nummer to. Nummer to ser ut som er her. Og der skyter vi den ut. Eller han skyter den ut i alle fall. Han drept den. Hopper over og tar ting hennes. Og han ser ut som om han har en bra enchanted gear, ass. Og her er skikkelig fight, ass. Her er skikkelig fight. Skal vi se. Du, jeg ser deg. Jeg ser deg, altså. Din luring. Det går ikke. Jeg må bytte ut sharpness igjen. Nydelig, jeg må bytte ut ting som jeg ikke har. Nå er det tre spillere igjen. Å fy flate, så nervepinnende. Så ekstremt nervepinnende. Dette tror jeg kan bli 18 eller. Men vi får se, vi har pickaxe også. Ok, han grever seg i hvert fall ut i den plassen. Jeg hører igjen. Kast ned potion. Han ble ikke på husen da. Hvor er det lurfaksen her grever seg ut han? Det der igjen. Her. Jeg har ikke engang kommentert det jeg er, ja. Supert, men da går vi over til et map som jeg digger, og det er faktisk en av mine favorittmaps også. Og det er jo dette her super fancy og stilige, kule museum, eller hva det er de skal prøve å forestille. Fikk vi sverd nå? Det gjorde vi. Fikk ingen helmet, men det ene kiste her, det er det heller ikke. Ok, men da tok vi alle kistene som var her, sånn som det der. Nydelig, da er jeg over. Han så meg ikke, da skal jeg i hvert fall få kistene som er her, og den får speed og efficiency. Nydelig, hopper bare over til midten, og så nå er midten våres. Endelig, nå i alle fall. Er midten våres, og der kommer første utfordrer. Første utfordrer ser ut som det er ganske... Ganske god, skulle du si. Vi tar skiftenes, og så tar vi bare og skyter den der. Og så nå går vi full rage på den. Full rage, full rage. Full rage, full rage. Hvorfor får jeg ikke treffe en? Fy! Reine! Hvorfor får jeg ikke treffe en? Altså, hvem i alle dager er det egentlig som har sagt det en eller annen om bare, vet du, i dag så skal Nordavind ikke få vinn i det hele tatt, han. Ikke i det hele tatt, når de er på det laveste livet, og Nordavind er masse liv, så skal han ikke klare det. Ikke, han får ikke lov til å klare det heller. Det er så urettferdig, det der er så stygt. Det er ikke artig gang heller å spille gamene her når det skal være sånn som det der. Hæ, det er jo ikke noe morsomt. Og nå har jeg fått sove på en game mode som, eller på en map som jeg ikke har spilt før heller. Jo da, det har jeg, og det skal jeg huske her. Det var det jeg skrevet med på her, og her er han som har kommet seg over, og det har han også. Og hva skal vi gjøre da? Han her har ikke noe armor eller tatt, han har plassert kiste, hva skal vi gjøre? Jo, det skal vi klare å finne ved det. Det skal vi klare å finne når vi går over her nå. Kjem han kommer etter, det er jeg sikker på. Du har ikke noe armor eller, kompis, og du... Du trodde du skulle liksom ta meg ut når du ikke har armor? Ok, det er sånn det, ja. Han tok alle siste den, gjorde han. Han tok alle kistene mitt. Du kompis, det er ingen kiste her. Det er ingen kiste her, og du tar meg ut. Hvor lang denne recordingen her skjønte var, det er jeg veldig, veldig usikker på. Jeg skal i alle fall sette meg med et mål, sånn som jeg alltid gjør. Og det er i alle fall å vinne en match.
Det skal da være målet mitt. Skal vi se, nå prøver han å komme seg inn. Det... Jeg gir opp. Jeg er 100% sikker at i dag så er jeg verdens verste Skyward-spiller. Fy flate, jeg er ikke god i det hele tatt i dag, eller. Så nå skal jeg komme meg... Hvorfor må du være her? Hvorfor kan ikke du bare... Nå skal jeg ta deg her, faktisk. Nå skal jeg ta deg rett ut, sånn. Der fikk du smake den egen medisin, kompis. Yes, selvfølgelig fikk du lov til det. Du får ikke lov til å komme deg inn til midten, i alle fall. Ikke i det hele tatt, så nå trenger jeg... Åh, nå trenger jeg ting! Ja, selvfølgelig så må du være der oppe og skyte meg. Din lille luring. Hvorfor så? Grunnivå! Nei, men verdens verste spiller, Skyward-spiller, slår til igjen. Se, nå fikk jeg faktisk litt greit med gear også. Og her fikk de, ja, fikk faktisk en god del gear også. Gjorde vi nydelig, det var faktisk ekstremt bra. Mye bedre enn jeg forventet. Nå kommer første attackeren her, da. Slår meg bare rett ut, han! Fy flate! Jeg kan ikke se han, nei, men han kan se meg ut. Det er så fikt. Jeg begynner å lure på om jeg virkelig er så dårlig, eller er det... Hva er det egentlig som skjer i dag? Det lurer jeg skikkelig mye på. Det er helt sykt hvor det skal være i dag, og det her er jo ikke noe bra eller noe kult i det hele tatt. Så det jeg skal ta og gjøre er at nå skal jeg prøve å komme over til midten igjen. Forhåpentligvis er det ingen som skyter meg ned, eller skyter noen snøballer, eller noen egg eller noe sånt. Det var... Men å komme med fiskestang, det kan jeg gjøre. Skal jeg prøve å spille en hel match uten å si en eneste ting, eller? Skal jeg prøve på det? Jeg trodde jeg hadde lov til å snakke en gang hele dag, for at jeg står der. Dette er jo rett og slett helt på trynet. Ok, jeg kommer meg for inn til midten. Jeg må snakke. Jeg kan ikke gå til teltcamp uten å snakke. Det går ikke. Jeg kommer meg for midten. Nå skal jeg gå over hit. Så skal jeg ta ut han der. Prøv i alle fall. Med en gang jeg åpner kjeften, så skal jeg jo selvfølgelig det. Ok, nå skjønner jeg at glasset mitt begynner å bli virkelig, virkelig fullt. Det skal ikke lang tid nå før jeg klikker. Men jeg skal ta spilleren hjert, det skal jeg stoppe ut. Han får ikke lov til å overleve. Nå skal Noravind virkelig slå til i dag, altså. Nå forhåpentligvis så får jeg et godt game. Det er i alle fall målet mitt, å få et brukbart game i dag. I alle fall siste game her nå. For nå skjønner jeg at glasset mitt begynner veldig snart å bli veldig, veldig full. Det begynner å bli veldig, veldig fullt. Nå kjente det innom det snart, og da orker jeg. Ikke i det hele tatt. Men jeg kommer til midten, da. Bare uten sverd. Og her var det heller ikke noe sverd. Hvor er sverd? Og det er her. Skjønner dere, eller? Jeg fikk med alle fra midten noen enderpølsen. Det er jo goody, for å si det sånn. Jeg tok ikke med sverdet der heller, så det blir da sverdet som jeg skal ta med. Jeg fikk litt TNT og sånn, og det er jo en super nice. Sånn der, og da har jeg blaze og hele pakka. For å da kjøre på og rock it on. Nå har jeg Russell Pro. Nå har jeg 4 spillere igjen nå. Det er faktisk ikke så veldig mange. Ut av 12 stykker. Nå skal vi ta dem. Vi har fått 2 kills allerede. Og der bygger folkene seg på. Her er fortsatt alle sammen. Her er alle sammen. Nå skal jeg bare overraske den her. Yo, what's up, buddy? Han tok ikke noe på meg da. Jo, nå tok han noe på meg. Og der også. Halla, kompis. Halla. Nå er jeg som er på toppen. Ta gunnappen. Og så skal jeg bare ta dem her nå. Halla, kompis. Nå tar jeg deg ut. Jeg tar deg ut. Ha det bra. Nei. Hvorfor kom han tilbake? Hvorfor dør ikke han der? Hvorfor dør ikke du? Der du. Åh, herregud. Og der vant jeg. Med ekstremt mange kills også. Fy, så. Jeg hoppet selvfølgelig ned. Åh, herregud. Men jeg vant i alle fall. Det var jo kjempeartig. Jeg vant ett game ut av alt dette her forferdelige greiene her. Helt på trynet. Det er rett og slett... Jeg skal si at det er artig gang, eller om det er flaut, eller... Enn det var, men det her var jo... Jeg må jo rett og slett være verdens dårligste Skyward-spiller, da. Fy flate, det er ikke snakk om det der. Men i alle fall, hvis du likte videoen her, så jeg setter stor pris på om du kunne legge en tommel opp, terne og kommentere, terne og abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Snakkes vi over med en ny video. Ok? Ha bra!